Da jeg så heldig å få med meg Bjørn Kristensen. Velkommen, Bjørn. Tusen takk. Du har 24 års erfaring som lærer, og nå jobber du på Krappfoss barneskole i Moss. Men hovedgrunnen til at vi har invitert deg til dette intervjuet, det også at du spillpedagog hos et firma som heter Vitario. Kan du fortelle oss hva Vitario for noe? Ja, Vitario det utendørs spillbasert læringsverktøy. Generelt sett så kan vi si at forskning det sier at spillbasert læring og fysisk aktivitet øker læringseffekten. Gjennom en teknologi som vi kaller for AR, Augmented Reality, fiksjon oppå virkeligheten, så inspirerer vi til motivasjon, engasjement og læringslyst. Og så det da mer konkret to komponenter i Vitario. Den ene komponenten det da Vitario-appen som man da laster ned gjennom Google Play eller Apple App Store. Og den andre komponenten et nettbasert grensesnitt, et managerverktøy, hvor du setter opp spillene, oppgavetyper, ser på biblioteket, henter oppgaver, og så kan du evaluere oppgavene i ettertid. Så det altså to hovedspillkategorier som vi har i Vitario. Den ene det et rutespill, som geolokasjonbasert, og så det et distansespill, som en digital skritteller. Og det jo et veldig fleksibel måte å spille Vitario på. Kan du fortelle oss hvordan vi kan bruke Vitario i undervisning? Ja, undervisningen så kan man bruke det på mange måter. Spesielt så kan man jo bruke det før en time, hvor du kan gå inn og så se hva elevene kan. I tillegg så kan du styrke på en måte kunnskapen til elevene, øke involveringen i forhold til det læringsløpet som man på vei inn i. Det kan brukes underveis i undervisningstimen, og det kan brukes også etter at undervisningstimen ferdig. I tillegg så ser vi at vi kan også bruke det i en type fjernundervisning, når man sitter hjemme og setter opp spill utendørs utenfor studiera til der elevene sitter. Eller det kan være utendørs digitale lekser som kan gis, både som rutespill og distansespill, men det kan også gis spesielt i stasjonsarbeid, hvor du på en måte kan ha, hvis du da har et tema som vikingetiden, så kan du da ha matematikk om vikingetiden, du kan ha kunst og håndverk, og så kan du ha Vitario som handler om vikingetiden, at du går ut og spiller. I tillegg til uteskole jo veldig knyttet, hvor du da for eksempel har med noen spillkoder som går på insekter, sopp, du kan ha månen, du kan ha plast i havet, du kan ha hva som helst i forhold til læringsinnholdet ditt. Altså alle fag kan spillifiseres gjennom Vitario. Vi lærere tenker ofte tradisjonelt når det gjelder undervisning. Det noen måter vi kan bruke Vitario på som lærere ofte ikke tenker på? Ja, altså det vi må tenke på, det jo variasjon i undervisningen, for det står i opplæringsloven. Men det som lærere, som kjernen i å være lærer, handler jo om å skape en lyst til å lære, få elevene engasjert, involvert og den læringslysten. Det her med Vitario, det styrker ofte det sosiale i klassen. Jeg synes at det inkluderer på en spesiell måte, og det litt sånn usynlig differensierende. Vi snakker om at elevene skal få vise sin kompetanse på den måten at bruker Vitario, så kan elevene vise kompetansen på en ny måte. Og blant annet så vet vi at elever er veldig ulike. Noen jo introverte, mens andre veldig pågående og styrer veldig mye av samtalen i klasserommet. Så vi kan få fram andre typer elever enn de som tradisjonelt kommer frem da. Så den skolske organiseringen blir litt brutt opp, og samarbeid og kommunikasjon blir litt sånn mer fritidsmåte enn skolesamarbeid-kommunikasjon. Det at elevene har de som har et mindre læringsutbytte av å være inne i klasserommet til en tradisjonell undervisning, de skårer litt bedre, og de kommer frem på en litt annen måte ved å bruke Vitario. Det hele min erfaring med Vitario gjennom et helt år. Kan du gi eksempler på hvordan vi kan bruke Vitario for å styrke elevaktiv læring i ulike fag? Ja, Vitario det jo ofte, altså det flommer jo over av digitalt innhold inne i klasserommene, og de også sitter stille, så det ikke noe vanskelig å fylle tiden til elevene med stillesittende aktiviteter, digitale stillesittende aktiviteter. Men det går ikke an å spille Vitario uten å være aktiv da. Så den fysiske biten den liksom udiskutabel. Og læringsinnholdet, hvis du tenker på det konkret da, så jo det enten så kan det være quizbasert, og da jo Vitario ikke noe som det om å gjøre å svare raskest mulig på for å få mest mulig poeng, men det noe som vi tenker at vi har gode hjelpelenker som kan forsterke læringen og det å stå i et læringsløp litt lenger.
Vi har hjelpetekster og som da kan være videoer og bilder i tillegg som kan gi deg svaret. I tillegg så har vi da de kreative oppgavene, og som du spør om eksempler, så er det kreative oppgaver, det er jo da oppgaver som elevene skal besvare gjennom video, fritekst og fotooppgaver. Og det, de besvarelsene får du tilbake inn i klasserommet, og da kan du da diskutere om kriteriene, for eksempel, hvorfor er det mange vindmøller i Danmark, hvorfor er 2/3 samme som 4/6, og så hører du på elevenes besvarelser, og så kan man knytte da den læringen som elevene selv har beskrevet til og bli noe allmenngyldig da. Du sa innledningsvis, Bjørn, at det er to måter å spille Vitario på. Det ene er rutespill, og det andre er distansespill. Jeg lurer på, hvem av dem er mest populære blant lærere, og kan du fortelle litt mer om de to forskjellige spilltypene? Ja, rutespill er jo noe som veldig mange kjenner til, ved at man går på et kart og finner poster. Og det er jo litt vanskelig mange ganger da, å sette opp mange sånne typer ruter, så derfor så var distansespill en helt ny måte for oss, når vi da bare kunne gå ut og så gå på en digital skritteller. Så hvis du som lærer da setter opp et spill for eksempel, som er på 500 meter og det 10 oppgaver, så kommer hver oppgave opp etter hvert 50. meter du går. Og da kan du gå hvor du vil, bare du har nettdekning på mobiltelefonen din eller nettbrettet. Så distansespill er 80-90% av alle spill i skolen, det er distansespill, hvor de da går ut i skolegården, og så dukker de opp etter å ha gått av den distansen som læreren setter på forhånd da, på spillet. Men hvis jeg da skjønner, nå har jeg hatt inn med en tesje, et rutespill, det er på en måte nesten som en orienteringsløype, det da, som ja. Settes opp i geografisk natur. Det er helt riktig. Det er geolokasjonsbasert. Så da, der står jo postene på kartet når du da begynner å spille. Da går du fra post til post. Mens et distansespill så er det en digital skritteller som teller ned antall meter. Så hvis du da for eksempel skal gå 50 meter, så står det at nå er 40 meter igjen, 30 meter igjen, 20 meter, helt ned til null. Og når du kommer til null, så dukker oppgaven opp. Så du må bare bevege deg. Det er den digitale skritteller som utløser oppgaven. Men i dette rutespillet, jeg ser jo for meg plutselig veldig mye pedagogiske muligheter her. Hvis jeg kommer fram til et hus eller kommer fram til et tre, kan jeg stille et spørsmål til det geografiske plasseringen jeg befinner meg på da? Det er helt riktig, Magnus. Det er det som er styrken med et rutespill, at du kan fremme den geolokasjonen som du ønsker, og det kan jo være en fysisk aktivitet også, at det er en trapp som du ønsker at elevene skal hoppe i, det kan være et klatrestativ, det kan være en bøk, en fantastisk flott bøk som står et eller annet sted, som elevene får spørsmål om da. Eller at det kan være et historisk eller et næringsmessig sted da, som du ønsker å spørre elevene om da. Hvilke type spørsmål kan jeg stille elevene i Vitario? Du kan stille 5 ulike oppgavetyper. Det er multiple choice, altså en sånn flervalgsoppgave. Du kan spørre i noe som vi kaller for AR-oppgaver, som vi har 3 ulike måter, som heter kategorisering, rekkefølge og en multiple choice. I tillegg så har du 3 andre oppgavetyper som heter fritekst, foto og video, slik at elevene kan besvare tilbake til deg. Når det gjelder multiple choice og AR-oppgavene, så er det du som lærer som på en måte setter fasiten, mens på fritekst, foto og video er det elevene som beskriver hva de tenker om ulike oppgavetyper. Og det er der virkelig den læringen ligger. Jeg står for meg noen kreative løsninger med en gang på at jeg for eksempel i naturfag kan sende ut elevene og be de ta bilde av minst 2 typer bare trær, for eksempel. Ja, det er helt riktig. Så da kan de bruke mobiltelefonen sine til å ta talemeldinger, video og foto utifra det som du tenker. Da sier jeg takk for intervjuet, Bjørn. Tusen takk for at jeg fikk komme.